kunne slutte at han fikk Jarle tilbake på brettet. Og siden så har han ikke sett seg tilbake. Carlsberg. Kommer på til Elke Kyks der. Jarle Grimstad. Jarle Grimstad. Jeg er ikke begynt, nei, det er ikke det jeg vil ikke gjøre. Takk av Håkla, jeg tykker du ikke satt med. 6 minutter, jeg tykker vi rekker. Nei. Det var 5 minutter, ja. Hvorfor skal du oppover det? Ja, vi gikk da. Jeg må ringe han bare for å hoppe. Ja, vi flyr til Norge, bor i bilen sin og bygger bås. Skriver han på Kringfarts hele sommeren. Driver den ikke.